Velkommen, og i dag så skal vi spille mer goddamn Roblox. Hva skal vi spille Roblox i dag? Vi skal spille Roblox Natural Disaster Survival. Her skal man overleve forskjellige sånne der disasters eller sånne der naturkatastrofer da, så ja. Du er best to survive natural disasters, this game we played rounds. Jeg har spilt det her før. Ready? Ok. Det er folk nedi der allerede som dør. Hva som skjer der nede egentlig? Ok, det ser ut som det er en tornado, for det er skikkelig skikkelig sånn tåkete. Og hvis dere vil adde meg på Roblox, så heter jeg Goose er her. Akkurat som, ja, det har jeg sagt i Phantom Forces. Goose er her, alltid med stor G, E og H. Så, oi, jeg fikk en friend request. Who cares? Ok, ja, vi skal spille. Vi må vente på... Vi må vente på de folk her, og... Ups. Ok, så det var bare noen som overledde, ok. Nå er det våres tur til å se hvordan Gloriousen går i Natural Disaster Survival. Vi skal prøve litt forskjellige minigames som jeg finner litt rundt på Roblox. Så jeg kommer til å kutte masse ut av det her, ok, la oss se her. Hei, mister. Sky Tower, og jeg elsker den mappen her, men det er også ganske skummelt. Fordi... Å, det drepte seg selv. Ok, alle sammen, kom dere inn. Jeg går ikke helt på toppen, men det ser ut som alle andre går på toppen, så... Ja, det er folk som har mistet health allerede. Ok. La oss komme oss opp her. Mikken min er litt høy, ser jeg. Der, ja. Sånn. Der, ok. Ok, la oss se. Vi bør bare prøve å komme oss så høyt opp som mulig. Så får vi se hva disasteren er. Hva er katastrofen? Hva er det for noe? Hvis det er meteor shower, så er det lurt å være inne. Ikke på toppen da, fordi da bare kollapser hele bygningen. Meteor shower, jeg visste det. Oh my god. Jeg skal holde meg her nede, ja. Så her står jeg. Ok. Oi, oh god. Oh jeez. Yeah, I don't really feel safe here right now. Oh, Jesus. Oh my Jesus freaking Christ, jeg holder meg her inne. Oh, Jesus Christ, I'm scared. I'm so scared right now. Oh my god. Holy shit balls. Ok, vi bare holder oss her. Oh my god, jeg er glad jeg ikke sto der lenger. Jesus Christ. Ok, vi holder oss her oppe. Åh, takk Gud, jeg trodde jeg falt ned. Ok, la oss bare, hvis vi holder oss her, for her ser ut som en sånn safe spot. Oh my... Oh! Holy balls! Oh my god! Ok, vi holder oss her. Ok, vi prøver å komme oss på toppen av bygningen. Det er lurt å være inne, men nå skal jeg prøve å holde meg på toppen her. Oi, det er en knapp! Funker knappen? Hallo? Hjelp! Hva skjer? Hva er livet? Oh god. Hvis det tåler jeg kollapser nå, da... Hvordan ser du på det? La meg se det. Oh my god. Ok, det har faktisk ikke kommet så mye damage. Oh my god. Ja. Jeg holder meg i livet, jeg bare står her. Jeg tror ikke denne kan kollapse. Som hadde vært ganske nice. Ok, nå begynner shit å... Jeg kommer ned igjen, jeg. Oh yeah! Mange overlevde det, men vi klarte det. Så det der, sånn gjør man. Great job! Pling! Yeah, ok. Will you marry me? Hva faen? Det her er søren meg Roblox Natural Disasters, ikke Wedding Tycoon. Og fader, ikke Tycoon da, men... det var lurt, kanskje vi skal... Ja, vi spiller to game modes, ok? Og neste blir Tycoon. Sky Tower igjen. Oh god, det pleier alltid å bli... Vi prøver litt... jeg kan jo bare hoppe så høyt jeg kan. Jesus Christ, au, det gjorde vondt. Ok, nå mistet vi health. Nei, se på folk som dør! Eller de dør ikke da, men de faller. Ok, jeg skal prøve å holde meg litt under bygningen denne gangen. Jeg er altså bare... jeg trodde armene mine var borte. Så sånn rart det ser ut som armene mine er borte litt. Nei, ok, nå går det ikke da. Ok, la oss se. Det står R for Roblox. Ok, la oss komme oss opp. R for...
Rop. R for rumpe, jeg vet søren meg ikke. Rop. Tsunami. Oh, Jesus Christ, ok. Å nei, den kommer til å kollapse hele tårnet. Løp, Elias. Å nei. Nå kommer hele tårnet til å kollapse. Å, kom igjen. Klatre, klatre, klatre. Å, god. Kom igjen, kom da opp da. Pass deg. Oh, Jesus Christ. Å, pass deg. Pass deg. Ok. Å nei, jeg har så lyst til å åpne, men jeg har fortsatt ikke lyst til å gjøre det. Å nei, se på de folka der. Se på de hjelpesløse folka der, denne. Nei, hva er det de gjør? Dere! Å, de er døde. Å, hvorfor ble jeg dyttet av? Jeg ble dyttet av en eller annen idiot. Oh my god. Oh my god. Åh, var det alt? Tårnet liksom, what? Vi holdt oss på da, det her er ganske enkelt map for tsunamien, men hele tårnet veltet i siden, liksom. What? Ok. Da vet vi det. Vi tar en runde til, så går vi over til tycoonen. Så der står navnet mitt nederst til venstre. Goose er her etter baby, og jeg har bare en bruker. Så det er bare å være friends. Kanskje vi kan rekorde, ikke sant? Ikke sant? Kanskje rekorde litt med fansene mine, ikke sant? Men hvis man gjør det med en, vet du, da... Men ikke gi ut sånn Skype-navn liksom i kommentarfeltet hvis du... For eksempel, det er ganske stupid, for da kan hvem som helst vite det, men... Fordi hvis man vil spille med meg, så... Må man sende en sånn private message på Skype eller noe sånt, fordi det er enklere. Og så, la meg se. Ok, hvilken bane var det igjen da? Ok, det var... Er det her Trailer Park? Nei, jeg husker ikke hva det heter. Ok, la oss prøve å komme oss opp i tårnet. Tårnet ser ut som en ganske fin sted å være oppe i Red akkurat nå. Klatre. Hey, girls! How you all doing? Boom! Ok, stop that. De er sikkert bare 8 år på ekte, så jeg bør ikke, eller, jeg er ikke mye mer enn 8. Fire! Ja, så var det en gang jeg bashet på meg, så bare, ja, jeg holder meg unna her, jeg. Jeg står oppe her, fordi fireen er vanskelig, den er dritvanskelig, ok. Tål det! Nei! Ok, så nå spiller vi Apple Store Tycoon. Vi starter det opp nå. Jeg har sett litt på Dennis. Er det det man... Dennis? Sånn med Roblox og greier, sånn More. Jeg har kanalen hans linken i beskrivelsen, fordi det er derfor jeg egentlig spiller der, så... Ja, start making iPod free. Ja, man skal egentlig bare lage sin egen Apple Store. Så det man gjør er at man starter med her nede, så får man nok penger til å gå opp, så lager man sin egen Apple Store. Så kan andre komme over her, og liksom komme til din butikk. Start making iPods. Nice. Mister, lag iPods, please. Nice. Oh yeah, look at those. Ok, la oss se her. Make. Ok, da, så får vi penger oppå her. Masse cash. Så kan vi komme oss til iPhone Worker. Som også leder oss til iPad Worker. Så må vi ta litt etterhvert. Hva er det du lager da? Du lager iPad, du lager iPhone. Jeg har sett om iPhone er det samme hele tiden da. Ja, det der er en iPhone, ja. Det er liksom en iPhone 5 det der. Men hvor er dette? 2013 eller? La oss se.
Ok, har vi, nå har vi vel nok penger straks, tror jeg. Hvor står pengene mine igjen? Nei, nå kan ikke dere se det da, fordi jeg har tatt litt sånn, men jeg har 285 cash. Yes. Sånn! Oh my god, det koster så mye, sånn! Men nå får vi jo penger mye raskere også, da. Opp! Ok, la oss få litt mer... nå kan vi ha en ladder, så vi kan gå opp til bygningen, men... denne Goose er her, tycoon. Åh, vi er svei, da! Mmm! Wow, wow! Over den lyden? Ok, hei. I'm gonna kill you! Mmm! Dø! Dø! Ah. Ok, nei, det funker ikke. Hva er det for noe? Det er en iPhone. Ok. Vel, det er det her jeg synes om iPhone, alle sammen. Bæ! Sånn, hva søren er det der? Så her, boom! Så bare setter den seg fast, ok. Nå har vi vel masse money her, ok. La oss, jeg holder fortsatt et eller annet, ok. Har vi 500 nå? Vi har 605, ok. Da har vi MacBook. Det bør bli en sånn der... Der ja, nice! Nice computer, man! Bare fortsett da, så trenger vi iMac. It's gonna be nice. Alright, la oss se. Ok, vi får masse penger opp her. Så vi må lede oss til 9000. Boom. Boom, masse money. Bare vent til den går opp noen $100, så skal vi få... Den der, ok. Den bygger seg opp nå. Vi må komme oss til 1100, sånn at vi kan få... sånn at vi kan få iMac, og så etter det så får vi Packager her, sånn at det blir packages og greier da, ok. Så, by the way, hvis dere vil se mer Roblox, så er det bare å trykke liker. Men jeg kommer nok til å gjøre det uansett, egentlig, fordi jeg liker egentlig bare å spille Roblox, og så... er det vel ganske mange som liker det spillet her, så da tenker jeg at... Åja, nå lagde jeg bare en package. God damn, det var stupid av meg. Nå har jeg i hvert fall en packager da, ok. Ikke at jeg hjalp noe særlig på situasjonen. Det er ikke noen situasjon akkurat her da, men... Sånn. Da kan vi ha iMac. Boom. Så kan vi ha Apple Watch. Koster ikke de sånn 10... Nei, ikke $10,000. Hvor mye koster en Apple Watch? Vet dere det? Skriv ned, jeg vet ikke. Vet du hva? I'm checking this shit out. Hvor... Vel da. How much does Apple Watch cost? Watch cost? Apple Watch selger Nord? Hva er det for noe? Ok, hvor mye? 2990? Jeg trodde det var sånn $10,000. Ok, det var ganske rart. Ok, $10,000 er litt for mye da, men ja. Ok, nå får vi masse money mens jeg var borte også. Nice. Apple Watch. Hva faen er det en robot, dude? Hi, Dr. Dre. Ja, oh Jesus. Du ødelegger den! Ok, hvorfor er det en jævla robot her? Ok. Det er tid for det til å dø. Dø! Dø! Dø, bitch! Dø, die, bitch! Die, bitch. Jeg hører TV-en hele tiden, ass. Shut up! Nå må vi se. Ok. Ok, alt er Apple her. Ok, nå har vi Dr. Dre. Kan vi straks få Dr. Dre? Hvis vi har fått Dr. Dre, skal jeg ikke gjøre noe mer. Og så skal vi bare... komme oss opp her. Fordi vi får mer penger hvis vi legger til alt vi kan, da. Ok, 3,5 000. Nice, Dr. Dre. Halla, Dr. Dre, mate. Du ser ikke ut som han, men ok, ja. Ja, det er Roblox da. Roblox ser jo ikke ut som personlig. Så fort med pengene våre skår opp. Jesus Christ. Au, jeg slo beinet mitt, ok. Dr. Dre, nå kan vi... Oh yeah. Woohoo! Nå har vi den der igjen. Oh yeah, ok. Nå har vi bare 670 cash, så vi trenger mer penger. Money. Swipe pengene derfra. Så da bare starter vi med... Vi starter med fronten frame. Åh, se på de butikkene der da! Da, vi går og sjekker ut litt da. Imens pengene blir laget der, så kan vi gjøre dritmye penger. Ok, la oss gå opp og se denne... La oss gå og se denne personens Apple Watch. Kan vi sitte der? Ah!
How pretty. How pretty. That's my dad, guys. Han er i teppet, han ser som en creepy og gammel mann. Altså, du nesten ikke kan se han. Oh my god. Da, det en guest. Ok, det bare, å nei. Jeg kan ikke ta på de. Winter is coming. Ja. Hvor du, Flo? Der du. Så gammel og creepy. Han! Oh my gosh, så creepy den der ser ut da! Vel da. Hva størrelse det her ut litt. Sånn. Nice. Oh my god, hva søren! Hei! Here's my Roblox screen. Look at my fat chin. Er det trippy eller? Oh. Ooh. Well, bye boo, it was nice having you here. Okay. Let's get back to normal. All right. Nå skal vi fortsette med tycoonen der. Fordi faren min interrupter hele tiden. Okay, for å fikse det. Webcam her. Der. Okay, we're back. Oh my god, så mye dollar. Woohoo. Okay, we keep on making. Ok, nå skal jeg bare komme opp her. Frame. Han er Apple, han er bare sånn der own and only da, det skal ikke jeg. Jeg har gjerne lyst på at andre folk, customers, kan komme inn da. Jeg tror ikke man får customers da, men... hold folk inn for meg. Så er det en door, only owner by logo. 20.000 da, vi tar bare det. Vi skal secure by tables, ikke sant? Wall. Wall, der. Åh, oh, ja! Så gjør det som fra TV-en. Det høres så rart ut. Ok, nå har vi tables og greier her. Genius bar har vi her etter hvert. Ok, la oss komme oss ned. Swipe litt penger. Og så skal vi prøve å gjøre ferdig tycoonen før vi slutter episoden. Det kommer nok... Nå har det blitt ganske lange episoder i det siste, men jeg liker egentlig å bare lage det. Vil dere ha mer lengre eller kortere episoder? Skriv ned i kommentarfeltet, så... let me know. Ok, mer tables? Nei. Kanskje vi må fortsette her, men først skal jeg bare ha litt mer money. Sånn, da har vi 8800. Da kan vi vel få til noe. Genius bar, kanskje? Mhm. Oh, nice. Genius table, det har vi ikke råd til enda. Ok. Også, by the way, skal jeg putte linken til Apple Watch Tycoon. Du kan jo bare søke på det, Apple Tycoon eller Apple Watch, men jeg legger en link til det. Sånn at dere kan spille hvis dere på en måte ikke finner det, eller ikke forlate. I stedet for å gå search på Roblox, kan man egentlig bare trykke rett inn til linken. Ok, la meg se. My second floor. Ok, det er 10.000. Vi skal gjøre ferdig her nede først. 2.000 for et shelf. 4.000 for tables. Ok, jeg vet ikke helt hva vi skal fortsette med. Jeg tror vi skal gå med Genius table. Oh, nice! Authorized personal only. Bare meg. Og de som jobber her. Som ikke rører seg vekk fra de greiene. Jeg skal bare fortsette å ta penger. Kan man bare stå på den for alltid? Ja, man kan bare gjøre sånn her. Bare holde et eller annet opp på spacebaren, så får man jo infinite penger da, men... Det er litt enkelt å gjøre tycoons i Roblox, så jeg synes det blir litt for enkelt, men... da går det hvertfall mye raskere da. Okay. Hire geniuses, og så trenger vi geniuses. Halla geniuses. Ok, se på det her da. Genius, de heter det. Ok, han ser ikke ut som en genius, han ser ut som en hillbilly eller noe sånt. Ok. Ok, det her er tydeligvis genius. Han sikler, jeg vet ikke hvorfor han en genius, men ja vel. Vi skal vel representere nerder eller noe sånt da, jeg vet ikke. Ok, la oss komme oss der. La oss få litt cash. Og så, vet du hva? Vi gjør ferdig her nede, så slutter episoden, så lager jeg heller en part 2. På det her, ok. My tables, vi har mer shelf, men nå skal vi train geniuses. Nice, ok, hva står der? Hi, how can I help you? I can't connect to the internet, man! Are you sure? It's plugged in? No.
try to plug it in. Hi, how can I help you? Should I buy an iPhone or a Samsung iPhone? Bra jobba. Rocket launcher. What the fuck? What? Are you serious? Why? Get down. Holy. Okay. Oh my god. Okay, nice. Stop. Okay. Well, let's flow. Hi, how can I help you? My MacBook won't start. Have you tried turning it off and on again? Yes. Anyone else I can help you with? No. Okay, let's bare fortsette her nå. Nå har jeg sikkert drit mye penger her. Please, hvorfor ser jeg opp i lufta? Hva trykker jeg på for å se sånn ut? Okay. Nesten 10.000 dollar nå. Og akkurat nå så har jeg 12.000 dollar, så... Jeg ser liksom opp i bakken her nå, fordi den her messer meg opp. Sånn, okay, man ser litt normalere ut. Sånn, det ser normalt ut, okay. Det ser ikke normalt ut, det her da, det her er ikke... Men ok, var tables eller shelf? By art? Eller by second floor art? Black and white paintings? Boom, art? Så har vi famous portraits, men det trenger vi mer penger til. Shelf products, nice! Se på det greiene her da, nå trenger vi bare mer penger. Vi skal bare gjøre litt til, ok? Det blir ikke alt for lang episode. La meg se. Ok, let's go up. La meg se. Ok. Og by the way, hvordan game mode vil dere at jeg skal gjøre i en future Roblox-video? Jeg kan gjøre high school, jeg kan gjøre sånn der escaping the hospital, for det er sånn der... Sånn her, man må hoppe på objectives og, nei ikke, men objects og liksom sånt, så bare si hva dere vil ha. Det kan være hva som helst, så skal jeg prøve å få til å spille, som skal være ganske enkelt. Prison Life, Redwood Prison som suger, som bare er en shit copy. Eller noe sånt da, ok. La meg se, Famous Portraits. Der, ok. Hva får dere? Ok, det er Skrillex. Vi har... Pokemon, og vi har Steve Jobs. Ok, oh my god. Black and white paintings, ok, vi har Roblox-spiller, vi har Tigergutt, og vi har sort og hvitt. Ok, så må vi ha mer tables, table products, det er 6000, men det har vi råd til, Lotte. Oh my god. Ok, jeg skal sjekke om det er noe mer vi kan gjøre på denne floren her nå. Så skal vi se. Nå her skal vi spørre resten av de her andre da. What's the terms of condition? Have you accepted it? Yes. We own you now. Nei. Ok. Er vi ferdige med alt som er her nede? Nei, men second floor, men det tar vi i neste episode. Så tusen hjertelig takk for at dere så på den videoen her. Hvis dere vil ha mer, så trykk liker, og så snakkes i neste episode. Vet du hva? Faktisk skal vi kjøpe logoen først. Vi kjøper logoen først. Ok, så da blir vi litt mer table sign, så. Så. Jeg bare gjør det. Nå ser jeg stupid ut da, for nå skulle jeg begynne med outroen, men... hvem bryr seg? Vi bare gjør det her, ok? Table signs. Kommer til å gå on, da. Second floor. Ok, hvor er det jeg... Hvor var det andre enda? Og der, logoen. Ok, da trenger vi 20.000. Det spytter jeg. Ok, da trenger vi bare mer penger. Jeg skal se hvordan det går med disse. La meg se. Stemmen min. Jeg vet ikke helt hva som skjer med stemmen min akkurat nå. Jeg vet ikke helt hvorfor dette her skjer. Men jeg vet ikke helt. Kanskje jeg er en alien. Jeg vet selv ikke. Altså, jeg kan jo hende han som han er. Han er jo veldig rar og greier da. Ok, så her, når jeg snakker sånn, så her, ja, det går veldig bra da. Ok. Nå hørte jeg veldig sexy ut også.
Men vi trenger 5000 der. Come on, money, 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 money. Money. Give me all the cash, money. Ok, imens vi venter. Skal vi sjekke hvordan det går med genies da. Hei, det er et eller annet annet man må spørre dem. Okay. What's in terms and conditions? Så sier man no. No. You need to accept it. Ok. Hva med dette da? Hei, how can I help you? Hey. My MacBook won't start. Turn it... No. Turn it off and on again. Det er ikke bare geniuses da, men ok. Da bør månen din være inn. Ok, la oss komme oss inn her. La oss se, komme oss inn her. Boom! Ok. Da tar vi logoen. Oh god. Da har vi logoen. Og så sier vi tusen takk for nå. Flo? Come and do the ending with me. Tusen takk for nå. Gjør det sånn. Tusen takk for nå. Så snakkes vi i neste Roblox-episode. Kanskje Flo gjør en collab med oss en gang. Kanskje han blir med og spiller litt course-greier. Jo, han blir med. Så snakkes vi. Peace. Oh, by the way, subscribe to my channel and don't forget to like and subscribe. High five, thumbs up. Brofist. Why are you so goddamn cringy? Jesus Christ.